Multiconsult har hatt rollen som prosjekterende på ingeniørfag gjennom alle faser av dette prosjektet, fra vi startet skisseprosjektet i 2010, gjennom hele prosjekteringsfase og byggefase, og nå i overlevering. Det å få lov å være med å utvikle et sånt prosjekt som Nye Munch-museet betyr jo veldig mye for Multiconsult som samfunnsbygger, og ikke minst å få lov å være med å ta vare på kunsten til Norges mest internasjonalt kjente kunstner. Og så betyr det mye inspirasjon for organisasjonen, at vi setter spor etter oss, og selvfølgelig morsomt for alle de som får lov å være med og realisere noe som alle har et forhold til.